er sånn jeg pleier å komme til Hjørdalen. Gjennom lufta. Flystripa ligger ved en tømmervei, og Statskog bygget den på 1960-tallet for å gjødsle skogen fra fly. Men det ble slutt på flygjødslinga, og nå brukes den bare av sånne som meg. Småflygere som vil oppleve villmarka, der bjørn og ulv ferdes i de store skogene inn mot Sverige. Bygda ligger lenger nord i dalen. Et lite tettsted med kirke og butikk. Butikken er stedet der folk møtes. De fleste kommer i bil, men jeg sykler. Jeg liker det best sånn. Pedal eller propell. Oppslagstavla forteller sitt om hverdagen til de rundt 340 sjelene som bor i Hjørdalen. Hjørdalen kirke ble bygget i 1872. Den gamle brua over elva Gjøra tar meg ned mot våtmarkene. Her kan jeg se ut over elva og Fuglefjellet nasjonalpark. Roen i dette landskapet lengter jeg alltid tilbake til. Fra Hjørdalen sentrum og ut til flyplassen er det 7 kilometer på sykkelsetet. Det er slutten av juli, og det er varmt og tørt i dalen. Flyplassen ligger der nesten som første gang jeg besøkte den i 2004. Den gangen var jeg passasjer. Vi kom fra et flystevne på Starmoen utenfor Elverum, og skulle øve på ekte bushflyging. På Hjørdalen flyplass fikk vi smake elgburgere, servert av denne mannen, Per Reidar Andersen, pensjonert styrmann i SAS. Han leide koia ved flyplassen av Statskog. På 60-tallet bodde flygerne som utførte skoggjødslingen her, og lite ante jeg at 10 år senere skulle jeg få tilbud om å være med å leie denne hytta. 2 år senere fikk jeg fly tilbake til Hjørdalen med Per Reidar for å lage radioprogram om ham og flyplassen i Bjørnens rike. Jeg tror jeg som holder flystripa i orden ved hjelp av min gamle traktor, 48-modell, så det får være bra det. Vi har jo veldig masse dyr her, det er nesten som er daska. Bjørn også? Ja, i år har jeg ikke sett den. I fjor så var den faktisk inne i hyttefeltet vårt. Det var en liten tass, og han var veldig sky. Du så han bare så vidt på avstand? Ja, 20 meter. 20 meters avstand? Ja, for han sprang foran bilen min. Det er jo enorme områder, vet du, hvor det ikke er noe folk å snakke om. Og nå, 13 år etter at dette radioprogrammet ble sendt, fanger viltkameraet til min flyger og hyttekompis Terje Strømdal stadig opp slike bilder fra en plass i Åsene ganske nær flyplassen. Og denne bjørnemøkka ble nylig funnet nær sørenden av rullebanen. Ja, dette er stadig flyplassen i bjørnens rike. Rett fra pedal til propell. Fra styre til stikke. Det er livet for meg i Hjørdalen.
Jeg har fløyet Lima November Mike Tango Hotel de siste 10 årene, og har lært meg å bli trygg på henne. Som de fleste småfly av sin årgang er hun gammelmodig på noen måter. For eksempel må du peile bensinmengden rett ned i tanken. Før hver flytur sjekker jeg det viktigste. For eksempel at rorflatene virker som de skal. Og så er det klart for en liten rundtur over fagre Hjørdalen. Bygda med flyplass i bjørnens rike. Og da er vi klar. Nå tar vi av.